Ja, du hører oss? Jeg hører dere, og det håper Ja. jeg tilhørerne også gjør. Oh, ja. Her sitter vi og diskuterer frontkjemper. Vi begynner, nå klokken 11.30, så da har jeg glede av å ønske velkommen til denne ukes MF Kaster lunsj, og ha gleden av å introdusere professorene Øyvind Østerud og Hans Jakob Orning på UiO, statsviter og middelalderhistoriker. Og dere har vært på CAS-prosjekt sammen, stemmer ikke det? Og undersøkt, sammenlignet nye og gamle kriger, måter å krige på, og det har dere skrevet om. Og jeg er veldig, gleder meg veldig til å høre dere fortelle om dette. Og som vanlig så holder dere på et kvarters tid, og så er det spørsmål og kommentarer etterpå. Vi gjør det som vanlig, at dere tilhørerne skriver spørsmål i chatten eller i Q&A-funksjonen, og jeg presenterer spørsmålene deres til Hans Jakob og Øyvind. Så vær så god. Ordet er deres. Takk for det. Takk, takk. Vi legger det opp ganske informelt, så vi kommer til å snakke litt i munnen på hverandre, og litt andre gang. Og vi skal altså snakke om denne boka her, som vi skrev og ga ut i fjor. Og bare sånn veldig kort om forhistorien, så sa jo Kristin litt om den, men det er jo at vi... Jeg holdt på med å søke om middelalderprosjekt til NFR i årevis, om borgerkrig, og fant etter hvert ut at her måtte vi gjøre noe litt mer drastisk, så da ble det et komparativt perspektiv, og da ble det å ta kontakt med Øyvind. Og Øyvind og jeg sparet sammen, og det er utrolig nyttig det å ha, når man skal inn i et annet fagfelt, å ha en som kan sile all den informasjonen som ligger der. Så vi kom, fikk veldig god innspill og fikk laget et prosjekt som fikk støtte fra NFR og etter hvert også støtte fra CAS, hvor vi har sittet sammen. Og der har vi jo jobbet veldig intenst og langsiktig, og det er jo noe av paradokset at når man jobber slik, så tar det veldig lang tid før resultatene kommer. Og etter at alle disse prosjektene var ferdige, så bestemte Øyvind og jeg oss for at vi ville forsøke å oppsummere dem i en bok. Og den boka er jo da denne boka, og det er det aller første som er kommet fra dette prosjektet. Så de siste skal bli de første. Og så vi vil snakke litt om den boka her, og Øyvind, kanskje du vil si litt om hva det var som på en måte satt i gang diskusjonene rundt det som var felles mellom middelalder og det moderne? Ja, jeg kan si litt om det, fordi vi hadde et utgangspunkt i den aktuelle verden på mange måter, hvor det er veldig slående at nesten ingen kriger etter 1945 har vært statskriger. Det har ikke vært kriger mellom stater. Det har vært borgerkrig, eller noe som ligner på borgerkrig av ulik art. Veldig, veldig mange kompliserte former for krigføring, som avviker veldig mye fra det vi forbinder med krigen. Krigen 1940-1945 som en slags standardreferanse når vi snakker om krig. Nei, dette har vært, helt, det har vært noe helt annet. Og så slo det oss da at ja, men da er det interessant å sammenligne krigene forut for etableringen av statsdannelse, altså i nordisk og europeisk middelalder, med krigene særlig etter den kalde krigen, som heller ikke har vært statskriger. Det har vært ikke-statlige aktører, det har vært veldig mange kompliserte former for relasjoner som avviker veldig sterkt fra denne hovedmodellen for krig. Så det var jo veldig mye av et utgangspunkt. Mm. Og så er det en interessant litteratur rundt det, og interessante debatter. Og det har vært nevnt at det er likhetstrekk mellom de førstatlige og de kallet etterstatlige krigene, men det har ikke vært skrevet noen bok før, så vi synes vi har gjort en liten pionerrolle med akkurat det. Vi gjør det såpass mye ut av det, og i såpass stort format. Mm. En av de som jeg synes var utrolig interessant av de Øyvind kom med, det er en som heter Mary Calder, som har skrevet en bok som heter New and Old Wars, hvor hun da tar opp disse nye krigene som noe helt annet enn de statskrigene vi er vant til. Og så fant vi jo da etter hvert også en tysk statsviter sosiolog som heter Herfried Münkler, som hadde skrevet om 30-årskrigen som en sånn new war,
og altså en krig hvor man da ikke har disse skillene mellom krig og fred, mellom soldater og sivile, mellom soldater og kriminelle, hvor krig er mye mer innmeislet i samfunnet, og det er mye vanskeligere å skille mellom statlige og ikke-statlige aktører og så videre. Og det ble jo en slags sånn inngang til å gå lenger tilbake i tid. For det vi jo er vant til, både Øyvind og jeg som er statsviter og historiker, er jo at vi prøver å tegne en sånn utvikling fra middelalderen og til i dag. Mens det vi her gjorde var jo egentlig å se på middelalderen og det moderne som to ganske like former for krig, hvor man ikke impliserer at det er noen type utvikling, men det er bare rett og slett en form for krig som er veldig annerledes enn det vi er vant til. Og når vi brukte disse her New Wars-brillene lenger tilbake i middelalderen, så ga det veldig stor mening. For vi er jo veldig vant til når vi hører om middelalderen at vi snakker om slag ved Hastings, vi snakker om korstogene, vi snakker om Stiklestad, Fimreite, alle disse store ekspedisjonene eller slagene. Men det er jo ikke det som er typisk for middelalderens krigføring. Middelalderens krigføring er mye mer sånn lavskala. Det er mye mer noe som foregår i samfunnet. Wilhelm Erobreren, før han drar til England, så er han vant til å dra rundt i Normandie og skygge, trakassere, plyndre, skremme, beleire naboene sine. Og det er en helt annen form for krigføring enn den vi kjenner til fra Hastings, som er kjent. Og dette fant vi da veldig fort, eller vi syntes det var veldig slående, at dette ligner veldig mye på hvordan mange moderne former for krigføring foregår. Sånn som Taliban fører krig i Afghanistan, eller andre terrorgrupper over grensene, over i Nord-Afrika. Det er ikke kriger som har en begynnelse og en slutt, men de flyter ut og inn hele tiden, med større og mindre voldsepisoder. Og de har få likhetstrekk egentlig med de tradisjonelle statskrigene. Så det Mary Cowder og Herfried Münkler og de som skrev om nye kriger først, som for 20 år siden eller deromkring, det var å skille mellom det Clausewitzianere, altså de som har lest Clausewitz, den store prøyssiske strategen Clausewitz, mellom det han kalte krigens vesen, som alltid er den samme, altså det er den kollektive volden på liv og død, som alltid er den samme. Og så er det krigens karakter som endrer seg historisk og i kontekst. Altså, lang rekke kjennetegn som ser helt annerledes ut i de nye krigene, og som vi da så veldig fort, ligner på trekk ved krigene forut for etableringen av moderne statsdannelse. Dette at venn og fiende flyter i hverandre, alliansene er skiftende, mosaikk av skiftende allianser, vanskelig å skille mellom hva som er en krigssituasjon og hva som er en fredssituasjon. Dette flyter ut og inn i en mye mer kompleks situasjon. Og det er karakteristisk for de nye krigene i dag i veldig mange store deler av verden, og vi finner igjen i europeisk og nordisk middelalder. Og altså, middelalderhistorikere har jo ikke vært helt ukjent med å bruke moderne teorier på krig og i og for seg på når de skal se på samfunn. Og en som jo har vært veldig viktig i middelalderhistorien er Fredrik Barth, som gjorde sine undersøkelser av pashtunene i Afghanistan, Pakistan, på 50-tallet. Det har vært brukt en del for å diskutere de norske borgerkrigene fra 1130 til 1240. Men det har på en måte, historikerne har jo vært ganske sånn eklektiske. Man har liksom plukket, og så har man egentlig ikke fulgt så mye opp dette her. Man har funnet en hendig teori og brukt deler av den. Og det vil jeg nok si har vært litt sånn tilfelle med Barths undersøkelser, at man har egentlig ikke gått noe sånn sterkere inn på selve samfunnet og se om det er mer dypereliggende likheter. Og det var noe av det vi gjorde i boka vår, at vi brukte Afghanistan ganske mye som et eksempel og en parallellføring med norske borgerkriger. Og der var det ganske interessant at også i nyere historie i Afghanistan så finner man ganske mye sånne kontinuitet fra alle de undersøkelser som Barth gjorde på 50-tallet. Det som også er interessant og viktig for oss, det var jo å få frem at disse krigene som ikke er statskriger, de er ikke fullstendig kaotiske. Det er ikke det fullstendige anarki, sammenbrudd for alle lover og regler. Tvert imot, de følger sine egne regler, sine egne normer.
Det er rammer rundt dem, det er former for maktbalanse som holder dette noenlunde i sjakk. Det er liksom ikke bare sånn sansløs vold som mange som observerte krigen på Balkan på 1990-tallet skrev om. Det er liksom litt på overflaten. Under dette så ligger det en rekke spilleregler. Og vi har vel en formulering som jeg synes er ganske, ganske fin, hvor vi sier at rasjonaliteten i blodfeider er ganske undervurdert. Mm. Altså det er et regelverk bak, selv om det kan ses ganske ustyrlig og sansløst og anarkisk ut. Mm. Og det finner vi også igjen i både i moderne tid og i europeisk middelalder. For hvis man skal, nå nevnte du Clausewitz, som er en viktig premissleverandør, og som vi stiller oss ganske kritiske til, denne tanken om at på en måte, det er statskrigen som er det normale. Og hvis man skulle plukket ut en annen teoretiker som vi bruker mye og forholder oss kritisk til, så er det Thomas Hobbes. Og da er det jo nettopp noe av det Øyvind snakker om, at alternativet til at man overdrar myndigheten til en konge, til et overhode, det er ikke alles krig mot alle. For i naturtilstanden så er det mer nyansert, og jeg har brukt ganske stor plass i denne boka på å diskutere borgerkrigen i Norge, som jo er en på en måte voldelig klimaks i norsk historie, i hvert fall før krigen. Og det som er litt sånn interessant her, det er at denne kampen mellom, for eksempel mellom bagler og birkebeinere, som antagelig de fleste kjenner til, og som jo også var gjenstand for en helt forferdelig film for noen år siden, den fremstilles jo som en sånn virkelig vinn- eller forsvinnkamp, hvor det er veldig blodig og veldig sterk grad av ustabilitet, hvor samfunnet er i ferd med å bryte sammen, som det jo også sies i mange av kildene. Men hvis man går nærmere inn på disse kampene, så er denne forholdet mellom baglerne og birkebeinerne er ganske annerledes enn det ser ut som. Det er veldig mye, for eksempel, overlappende bånd mellom de to flokkene. I mange familier så har man en bagler og en birkebeiner for liksom å være helgardert i forhold til hva som skal skje. Man ser også at det er veldig mye rivninger innad i gruppene, og at at det er vanskelig for dem å få bøndene til å mobilisere, slik at denne kampen er litt noe som foregår på et litt sånn overflatenivå i samfunnet, hvor stridighetene ikke er så sterke som man skal ha det til, og hvor på en måte, det samfunnsødeleggende er i veldig stor grad overvurdert. Og det har jo med, nå sitter jo dere på MF, og jeg vil jo si at en god del av årsaken til dette er jo at mange av de kildene vi har er skrevet av kirkens menn. Og de har et bilde av det gode samfunn, som et samfunn hvor det er kongen som sitter på toppen. Og det er et bilde som jo på en måte ble det rådende i vestlig historie, men motbildet til det med kongen på toppen, med støttet av kirken, er jo på en måte den rivaliseringen som foregår ustanselig, og som kanskje ikke er så voldelig som det man skader til. Og da er vi jo litt tilbake til disse nye krigene, den tanken om at krig er noe som ikke nødvendigvis er forferdelig opprivende, og som ikke er liksom antitesen til orden. Mm. Nei, det er jo veldig mange sånne gråsonesituasjoner vi beskriver. Det er ikke krig i moderne forstand, som de store statskrigene, men det er heller ikke fred. Det er et eller annet sted imellom, og vi prøver å se hva består denne litt uklare situasjonen i, som vi finner mange steder i verden. Og så er det også, og det tror jeg er viktig å si, at det er jo også en slags fagposisjon vi inntar i dette, fordi det vi gjør avviker veldig mye fra mye tradisjonell samfunnsforskning rundt krig og fred. Det avviker fra de studiene som er mer statistisk orientert, som forutsetter at krigen omtrent kan defineres på samme måte fra 1815 til i dag, for å se lange tidsserier, sånn som de gjør på Prio eller mange andre steder i verden. Vi har et annet perspektiv på det. Vi sier at nei, dette er ikke helt sammenlignbart. Det er ikke krig på samme måte, og vi kan ikke bruke statistiske tidsserier på denne måten, uten å øve vold på den realiteten som ligger bak når vi snakker om krig. Og det er det vi prøver å fange. Så det er også for så vidt en slags fagpolemikk i dette, mot mye moderne krigsforskning. Og den andre tingen man også kan si at polemisere mot er jo den Norbert Elias, Steven Pinker-varianten av
at historien handler om passivisering, om hvordan volden blir mer og mer innhegnet og begrenset i Vesten, og at det på en måte er hovedlinjen i utviklingen. Ikke at det ikke har skjedd, men at man må problematisere hva som ligger i en sånn utvikling, fordi man tenderer til å se den i veldig stor grad med våre briller. Så man ser volden, man definerer volden og krigen som noe som Øyvind sier, noe som er konstant, mens vold på norrønt betyr jo makt. Så vold er noe man alle har, og alle kan legitimt utøve. Og det betyr at vi må se på folks utøvelse av vold, ikke som en trussel mot samfunnet, men som det som gjør at samfunnet henger sammen. Ikke som i dag, hvor vold er definert som statens domene. Ja, det betyr jo også at veldig mange av disse sånn pakkene av vold, som mange som studerer krig er veldig opptatt av, liksom skiller krig fra andre former for kollektiv vold, fra folkemord, fra andre voldsepisoder. Der sier vi at nei, dette fungerer ikke særlig bra. Og begynne å telle opp på grunnlag av sånne pakker fungerer ikke særlig bra, for dette er i realiteten vevd i hverandre. Det er ulike sider av samme sak. Det veksler over tid. Og det kommer ikke i sånne klart avskilte pakker som gjør at du kan skille ut og telle og veie på den måten som mange moderne krigsstudier har gjort. Og dette er jo for så vidt også debatter som vi begge har ført i mange år da, med fagfeller, men som vi tar ut litt i konkrete tall i denne boka. Viser i konkrete tall hva det betyr det vi har stått for i mange andre fagdebatter om dette. Jeg lurer på om jeg tenker at dette, at vi må ha litt tid til spørsmål og kommentarer også. Men tusen takk, hvis det var ok for dere å runde av der. Helt fint.